Jesu navnet. Be etter husmøtene tjåken at han har en steik på 2 måneder. Det er ikke stunden i Jesu hente først. Takk Herre, vi kunne møtes om te, og takk for at du er styrkere mitt og Herre. Jeg ber om andans nærvær og andans kraft. Jeg styrker åkken i åkker innere mennesker. Vi tunnet dårlig Herre, vi kunne skolast og lære og vita og vita og vita. Og til som bare vita, men ikke hava løyve, ikke hava substansen at han fyrir, ganske genga skjei og æra teologiskola og ganske kunne ramsa forskjellig opp. Men Herre, lett kunne ikke bare lære og vita, men kjenna til, som det stendur at hava kunnløyga til tøyn, ikke kunnløyga til, the knowledge of God. Jeg vil hava kunnløyga til Guds. Jeg vil kjenne til tøyn, Herre. Og bid om at løya kom fram, og så sånn at vi kjenner til bedre, kjenner til veier, kjenner til nærvær, og kjenner til vilja. Men opplyster av til året, men også filter av til anda. Det må være året og anden vi rettar jaunvå, at vi også stund etter å søke Herren, bia og være still og boi etter ter og bia til tøyn, bia etter tøyn nærvær, bia etter tøyn ljøse, tøyn kraft, tøyn oppenbering, som du gjør okken vi anda tøynen, vi salving tøyn i Herren. Og bia til om at salve okken av nødjon, det vil si fyll okken av nødjon, nærst vi okken av nødjon, styrk okken av nødjon, Herre. Gjev okken a drekka av lufsens vattne, og fyll okken vi friskar olje fra hatten av Jesus. Det ber jeg om i Jesu navn. Amen. Det er alltid her i kristeløyven at man passer på ikke å bli torrur, og det er til at dagliga i løyvens kristna så er det til vi bibellesnei og bøn, men hvis det er bare bløyve til en rutina, og bønnen er kanskje bare en rutina, men hver at du møter kanskje for nekken åren siden, ta var det til at du var spentur, og du søkte i Herren, presset deg inn, vi er noen ærlig og åpne hjärsta, og søkte i Herren negv, inntil han møtte der og narste, du fikk en eld, du fikk det ble brennende i andan om, og til det som jeg tås om, at til det som vi ikke må missa, og hvis det kølner, så må vi søke Herren av nødjon, til at vi søker til i Apostlasøvne, at i Apostlasøvne 2, tar jeg finner på om å bia, og tar bau og halda seg i stenen og bia til det finner kraft fra de høyre. Og det finner det så i Apostlasøvne 2. Så kom forfylking, og tar bau atter. Her er du sart vandan vi drog, vi nå er vi etsøkter. Og det finner nok der prætika. Og det stender at men det er et bau her så ristest staveren og det ble fyllt atter og det finner dirve til at følge prætika. Det hadde finnes kraftene, men nu ble det høtt og tørt ikke. Det var bare inn i bau Herren om kraft. Det finnes ikke kraft, men hva er det kraftkjelta? Til Herren sjálfur, ja? Og det er ikke til at man at nu for det gamla vekk nu får man ikke anna. Nei, man var ikke på kjeldan man fer til han som man kjenner og byr han om at styrka seg og møta seg, og så tar man fer en nærsting eller kjenner han seg nærvær og føler seg knapt en styrsta inni ui, ja? Så man atter djarvur. Og i det så var det til hva skulle tås om her ankra tankar, og så leier jeg meg bare i sofana, og under sofaborden her har vi forskjellige notatbøker fra fyrre av som skriver inn ui
bæði mine egna tankar og onkur ting som jeg lyser i onkra bøg og tutti okra av det ims ting. Så kom vi fram og okkur her salvingina og at kjenna Guds veier og at kjenna Guds dørd, Guds nærvær og alt det her. Og det vil si at det nekka som jeg arbeidet 12 år ved at tog og rattles av Bibelna. Men i min personliga kristeløy så har vi kjent til Guds nærvær og Guds dørd, Guds anda, og det var en tog her som pressar meg inn kvann det og et halvt år at trøy vi herran herre fyll med, nærst vi med, og det kom virkelig. Det brøtte nekka, virkelig igjen. Og så sendte herre meg ut av gøten her og vittna, og jeg har utrolig dyrve. Men det var ikke av meg selv, det var ikke lukka som jeg har bare dyrve. Men det var det her at jeg har presset min til herran, og kjente at han var nærvær dårst. For bilen kordet okra lovsang fra okra godt band, og så sang jeg prysa min kordet, og så var Guds ande jeg kjente bare at gjøre. Og så tog kunne jeg godt kjenne av meg at Guds ande sier færlig fuklaferer, eller færlig vestmanna, eller færlig. Og her som jeg kjente, han sendte meg her færre, og ta i til å være så sånn at han ikke takk av feil av. Så hendte alltid ting. Ta i så kom her, så gikk jeg en tur, og så kom jeg og prat vidt vei her, og hei et år til deg, bæfyrdømmen, og det varst. Holdt det sånne spesielle ting, som ikke, jeg er ikke framlagt av meg selv, men som var lukka som en parster av løyven og i god, ja. Vi til at man benek, ikke som rutina, men en desperat bøn, tror jeg man langtest etter sånn her løyven vi gode. Akkurat som i gjerningen apostlene, Filippus, han gikk her, og så anden sier vi han ser en vever her for en hestavåkner, og halvt til at det som våkner der, eller fer til den våkner, og han får rennande, rann til han, så man ikke hvor det var. Så kommer han opp her, og hestavåkner køyrer så han måtte renna kjøtt, det er sikkert tog han rann, Hva leser du? Hva skil du det som du leser? Hvordan kan det til at han onkel grøymer fra? Og så ber han honom å komme opp og da leser han Isaiah-profeten. Han kom til så akkurat til rette løte. Han leser akkurat Jesaja 3. Og han er vært oppe i tempelen og tilby, og han var fra Etiopia. Og man har funnet det at onkel stamme av Israel flyttet til Etiopia, og her enn jøder i Etiopia. Og han var ved atter til Etiopia, han var hirmauren til Kandase. Så anden brukte han her, holdt det her og så fører han. Og det var sånne ting som jeg sa, jeg sa ja, men Filippus var en vanlig maver, han var ikke en apostel, frelstur, apostelen hadde lagt hender over han, og han hadde finnet holdt i andan, og han kunne oppleve det her. Så det var ikke avmarska bære til apostlene. Jesus lærte apostlene, tar skriva av evangelien i brøven og alt det her, og alt det som Jesus lærte tar, det kom jo i Bibelene. Og jeg forstendte det her. Til flere vi skulle få det samme og lære det samme. Jesus sendte i Lukas 9 sendte han 70 ut. Han lei hender av der, fer ut og præt ikke og grøye. Præt ikke og grøye. Det vil si åre, men så er det kraften også, men du skal kunne stedfeste det her vi undrende tekten og fyllkjent, ja. Og så sendte han til 12, det var det først til 12, så til 70, vi minst til annet først. Lukas 9 og Lukas 20. Det var at det samme, ferdig og præt ikke og grøye, ja. Så sendte han til ut her, og i Markus 16, var han for opp til himmels, oppe av Olivenfjallen, og ta taler han til begge apostlene og ånder,
Du varst man vet ikke hvordan jeg var være, kanskje hadde det vært av fjers her, eller apostlene var gudser her. Men han sier at de er ferdig ut om alle heimen. Og prater ikke glede i bådskapen for en skapen, ikke han som tror og være døtter skal være frelstor. Og hese teksten skulle fylle at han som tryggva. Og han gjør de som og lyften her. Det skulle ikke hendre sjuk, det skulle komme fyre seg. Det skulle tale om noen tungon, tale seg tale ut tungon. Og om det drekker noen deilige ting, så skal det ikke saka deg. Han gjør 5 teksten her, da. Til de som tryggva. Færre ut og prater ikke. Hvor færre ut og prater ikke det? Jo, Jesus sier det ordentlig fyr. Jeg sier han ikke annet. Jo, han sier også de sier tingene her, da. Hva er det så til? De som tryggva. De som tryggva førjon, det er til deg. Du vet det? Du måst tryggva ødlens ned, akkurat som Jesus sier det, så kommer han kraften til tøyen, til så er det en hindring. Akkurat som elektriskun løpe, det må være forbundet i alle veien i til perene, du kan stavne kraft her, men hvis det har her slittnet da, så kan kraften være så sterk som den være vil, inntil her som det slittner, men perene vil ikke lyse. Det må være løye høyt ut til perene. Og så er det at det finnes ikke tøymon som tryggva. Det vil si at tryggva at det er så, men tror du at det er så får du også at praktisere det, at gengå ut, ja? Og til det, men hikk, hatt er vel lukka som bare innløyande prat. Ja, det er for at lese det her, at det er så godt, særlig at tar man dår å lese det, og tekka det bare spekelig, og i fri. At kjenne Guds veier. Moses ber, lær meg til å suttja tunna dult. Lær meg til å suttja tunna dult. Det er han i Mosebok 4:30. Hva gjør Gud så? Han åpenberer seg sjálva og sier hva han er. Han åpenberer ikke bare en dult har vært en dult av ljus og kraft og tåra og så sterkur er det, ja. Men han åpenberer seg, han åpenberer seg en dult, men han åpenberer seg sjálva. Exodus, la oss lese det til bare 2 vers, 4:30, så i 118 i Gamla testamentet, vers 5-6. Exodus 4:5-6. Og Herren stod nyer i skudgenom, og stod tja honom her, og kunngjørte navn herrans. Ok, han stod nyer i skudgenom, jo. Men hvordan åpenberer han sånne dult? Han sier, og Herren fører fram vi framfor i honom, og kunngjørte, Herren god, miskunnar fotler og nøysamur, lengmauer og rujeligur og gauseme og sannløyga. Varvoidande miskunn fyrir tusunder, fyrirgjevande misger og misbrott og synd, og som vil vi angon mittlum frukjenna hin seka, vidjande misgerna tja fedrunnen om man i bøtnene, og om man i bøtnabøtnene, hinum tria til ta fjaura attarlig. Vi synes at Gud åpenberer i sin person, Herren god, miskunnar fotler og nøysamur, lengmauer, rujeligur, gausem i sannløyga og svujar. God åpenberer i sine goddamlige attributter, etla egenløygar. Han sier hvor han er. Det vil sige, Guds dård, likvi, Guds nærværa, likvi, Guds personer. Her har vi Guds nærværa, så er det ikke bare en kjensla, jeg føler god er her. Nå så er det en person som er her. Og hvis kjenner du nekka en fri eller en høylig nærvær, så er det nærværen av honom. Tog er det, han knyter dårdene og nærværene til seg sjálva. Tog at her var Jesu nærvær, her var Guds nærvær, vi så ikke her var han nærvær tjåkon, så er det han vi hava. Ikke nekka leiser vi av honom, na? Det er Guds nærværa som brøyter okkar hjärsta. Vi kommer at kjenne hans veier, vi at bruka tøy og i hans nærværa. Vi kommer at kjenne hans veier,
Vi har brukat tog i hans närvaro. 17 Korint 3:18. 17 Korint 3:18. Så snäver vi brötter, ombrötter. 3:18. Det är alltså ju 244 i Nya testamentet. Nej, 3:18. 244 i Nya testamentet. Ja. Men vid atler vi öppnar anlite skåande som ui en gläre till att gläs till runt en spegel, skåande som ui en gläre dult herrans, vera ombrötter, ui hina som moment fra dult till dult, en ta som av anda herrans. Det gläre, Jakobsbrev kapitel 8 tås Guds ord som en spegel. Det gläre til at vi skåa som en glære dård herrans, vi lærer at skilja og suttja dård herrans, vi at hitja og gjerne og gjøkken Guds år. Men så er vi et ombrøtter, og i hina som mynd, til å løytjast hverja myndene som hitja etter, myndene som suttja av herran, til å si vi blå mer og mer løyk herran sjálve. Ombrøtt og i hina som mynd, fra dård til dård, til å si fra øynar dård til mer dult. Det vil si å vekse i andan. Salmer 103 vers 6. Salmer 103 vers 6. Det er så i 603 Gamla testamentet. Salmer 103 vers 6. Han gjør det kunnar sunnar veier Mosese, sunnar gjerningar Israelsbøtnen. Han gjør det kunnar sunnar veier. Hva er det sunnar veier? Det er hvordan han huksar. Det er hvordan han gongur, hvordan han vandrar, hvordan han er. Han gjør det kunnar sunnar veier Mosese. Men Israelsbøtnen, hva kjente de? De kjente bare Guds gjerningar. De så under og veldig ting i øyemarsene. Men Moses kjente Guds veier. Og det her vi vilja være. Vi søker ikke bare å søke Guds hånd, virka, ta vi da bie, men vi søker å kjenne Gud sjálvan. Hans hjärsta, hans person. At vi har samband med han. Og så har vi øystene hans hånd og hans hjelp og alt det forskjellige. Ikke bare øyne fer, men alt lov i kjøkken. God åpenberer veier skjønner, øynens til de som kjenner han. Moses kjente God, da. Han kjente Guds person, Guds dård, som han løs i Jan. Moses var ombrøyter til å kjenne Guds veier. Guds veier hava gjera vi Guds person, dård og nærvero. De som kjenner Guds veier vil jeg ikke fære bort fra honom. Til de hava et intimt, tatt, størst forhold da. De vil ikke lukka latt fære bort fra honom. Guds gjerningar hava vi at vi Guds kraft at gjera. De som best kjenner Guds gjerningar, eller som har bare suttja Guds gjerningar, kunne lattelig venda seg bort fra honom. Vi føler krafterna, men vi kjenner dårdena. Vi føler kraft til folk som er blitt byen til grøying og andre ting. De føler denne veldige elektriske kraft, eller varma, og til at det ble grøtt, til at det ble ordan, til at fikk hjelp. Og til føler noe her, men til det er Guds dård og Guds nærvære, då är det inte bara att vi føler det, men känner det. Det är kibre. Da kan man føle det østene. Men att känna det, det tror jag vi känner personen, Herren själva.
Guds vägar, vi tar som Guds vägar, att känna Guds vägar. Ja? Guds vägar högre än okkara vägar. Jesaja 5:3. Så att känna Guds vägar tar färd upp hon ta människasliga. Det är inte ta blivit att lukka som det som Jesus säger han som vill rysa upp, han ska emunja sig och det är ofta att det omvänt du ska ner efter han lite upp och sånt. Ta gångt ofta sticker motsatt till människasliga. Jesaja 5:3 8-9 till 804 i Gamla testamentet. 8-9. Jesaja 5:3 8-9. 804 så jo. Ty moinar hugsanir ikkje tykkara hugsanir. Oi heldur tykkara vegir, moinar vegir, sier Herren. Ty at anso himnanir hagri enn jörren, såleis moinar vegir hagri enn tykkara vegir, og moinar hugsanir enn tykkara hugsanir. Så som himmelen hagri enn jörren, ja, men til negg hagri, at til en halt, at kommer kjenna Guds vegir til att få uppenbarelse om Gud. Det omgang til leiser vi av hans år. Det omgang til bara mysticisma og dvorst, neka mystiskt yogarui eller neka tøylukt. Det allt liv i andan og dvorst, åre og anden. Det som genga, det annakvart, det faktisk saman. Det omgang til leiser vi av hver øren. At kjenna Guds veger at kjenna Gud. At kjenna Guds veger, det hva han hauar, hvordan han huksar, hva han vil, hvordan han gjør, hvordan han, ja, han så. Og i hansar vinner, jeg vil leva som han, jeg vil leva vi honom, ja, men så lær jeg av honom, så som jeg vet han så som jeg vil jeg være òsne, ja. Det innskje tja Guds baden. Låt oss nu läsa atter i Moses bok Exodus 33 fra 15 fra 15 til 13 til 15. Her atter Moses i bøn til Herren og det samtale vi Herren. Det 716 i Gamla testamentet. Kapitel 33 fra 13. Nu tess vegna bygge til om jeg har funnet nøye i eggsjøen tøyne, søyn mer nu tøyn ved, at jeg må kjenne til, søyn mer nu tøyn ved til hvordan du erst, hvis du erst, hans vever hvordan han at jeg må kjenne til, at jeg må finne nøye i eggsjøen tøyne, og omhugsa at henta tjau folktøyt. Men han sier, min nærværa skal færa vitt her, og jeg vil djeva ter kvilo. Ja. Han ber han synna seg sin ved, og så sier Herren, min nærværa skal færa vitt her, og jeg vil djeva ter kvilo. Og han sier vi han, om tøy nærværa færi ikkje ved mer, før okken ikkje opp igjen. Altså, færi ikkje tøy nærværa ved mer, så færi omgang ved hele, så færi ikkje vojar herfra. Du her, og har vi funnet nøye eksjon tøyne, så lem nu kjenne at hun ved. Og Herren sier, min nærværa skal færa vitt her. Og han sier, om tøy nærværa ikkje færi ved mer, så færi omgang ved. Så knutter væran Herren her, og til akkurat det her som Herren vil sutja, det en total ivigjøvenhøyt. Jesus kallar i folk, kom fylg med, og han sier, nå ferdig med en bort noe deier, han sier, dette deier gjør som deier, ja? Og òsne tann dagen Elia skulle være tidsen til himmels, så kom Elisa her til oss. Han sier, vet du her, Herren har sendt med hvor jeg er Betel, som Herren lever, og som sal til lever, som Herren lever, så vil ikke være fra der, ja? Han først hvor jeg er til neste boi. Og så kom han til Betel, så skulle han fra Jericho. Han sier, vi Elisa, stekka du her, jeg fra hvor jeg er.
oj, som Herren lever så vill jag inte förra där. Ja? Och så på inte Arne tiden upp så säger han be om okkur som ska vojtas här. Och så säger Elisha vojt att dubbeltur skamtur eller dubbeltur skamtur andra tog man får leva med. Ja? Så säger Elia till småvis du ber om, men hvis du särskilt med dig för upp till så ska det vara fyra, ja. Och så kommer en eldvakner här vid hästen förbi flickan och börjar ta han upp för att lämna sig. Och Elia kastar kappan från sig till han för lämnas. Och Elisa för tekran. Och böjna vägen teker han kappan för ut till ånda Jordan eller ja, och slär vattnet. Det var det. Och vattnet kyles och han gick i Torskötter. Ja. Men till här han kunde vara du vill köra med vik. Han kunde vara stäcka över här i Betel. Men han kom allan vägen och bär och hukte och det var släppt inte. Och så fick han det som han tror det som han var om. Och Jesus som Elia som blev tisen till himmels från sin lärsvånden. Och tog inte det sötne kom kvidsarna och tar finko andans eld. Jesus då han blev doktor av Johannes och Jordan då kom Johannes sa Lukas som en dikvo. Alltså Guds ande Lukas som en dikvo kommer ner och lända on. Så som kommer Guds ande ivra, i Jesus. Vi känner att anden låter sig ut i öjmörsna fasta over första av gällen 40 dagar. Och så ständigt att han vände in i Galilei i kraft andans. Så läs inte kraften av arren. Han filter. I kraft andans. Till att här var han blivit pressavur och röntur. Men han han svärar att det Guds ord och check och djävulen förfrån honom. Och här kommer han atter ur öjmörsen och i Guds kraft. Kanske här börjar han sig tjänasta. Ja. Jesus sådant som andra personer tror inte god kommande kötte men hans tjänasta börjar inte för Guds ande kom över han. Och tog kallar Guds salva alltså Messias, som det stämmer i Gärningarna apostlarna 28:30 Paulus säger vi in i Cornelius sövna om Jesus av Nazaret, hur så god salva är han vid ande och kraft. Han som gick och gröt i allt som var kua i djävulen till god var vi honom. Salva är han vid ande och kraft. Men Johannes evangelium 3:36 säger till att God har inte givit andan ett mål till Jesus. Alltså han fick allt utan mat. Nu tar vi i Kristus så får vi av anda hansara och det ständer östning av vidare salvaje så att det Korint men vi då han hins salvaje, ja? Men vi har lot i hans lov i hans salving till att en för åt en för att anna och så snär och samla vi Jesus Kristus lika. Men allt det som Jesus gav så det lärsvånen och allt det som han giv och det som vi läser om i Guds ord till omgång vi färre till hela anden här den. Och vi lever än i som tog nöje togine evangelietogine vi det sent fra till Jesus för upp från livfällen. Och vi sitter här och gärna apostlarna och England kommer här. Hur standard det till Galilei men stär upp efter. Det är samma Jesus som tidsen fratikon ska så snart komma att luckan hot. Och Zakaria fyrstan läser att han ska komma ner av Oljefjäll. Han kommer ner här, ja. Så härifrån egentligen kommer åter. Och så är det näkver som spekulerar näkver och i sån här dispensation och att tar sig att Jökna apostlasövna här så jag vet här öppnas här brötes näka. Jag vill säga att här fick det uppenbarelse här fick det en klar uppenbarelse kvart vart han givet att skätta. Så jag vill säga att det som Jesus gjorde av Golgata uthälldes upp lov och som kvitt som han höll anten kom
Allt var kommet. Det skulle bara finnas det där och läras vad det för något. Hur är det här? Hur fungerar det? Ja. Vi läser här, ja. 13-15. God lovar sina närvaro. Min närvaro ska föra vitt här. Så att känna god likvi, att känna Guds väger, närvaro och hans egenlökar. Att känna god att känna Guds väger. Han talar om här jag känner till namn och turöstne. Ja. Så in var nu tun väger. Att känna god att känna Guds väger, närvaro och hans egenlökar. Ta vi känna Guds närvaro och dult. Missa vid medvid om oss själv. Det är något här. Ta i Adam och ta i Sintavo. Ta blivit det värre vid sig själv. Det är inte så att det var närkinn för. Ta i Sinten som blir in. Ta i Guds närvaro inte är så stark och nära. Så blir det så allt du varst allt behöver in efter. Men ta i du erste rönsavur och fyllt ur Guds närvaro och erst fokuserar när han tillber han tosar vi han och så glömmer du till själva. Och då är det att folk och som är då leva god och när god tala till det för att göra ting alltså då var vittna för faktiskt gåten och så till lika som att ja men det är så inte sig själva. Det är så inte bara ja men god hänt mig alltså då och nu färg här och jag har sagt god nu för det är nu är han här kände han så när höjer han här känner jag till och han sänt mig. Ja men så färg ja. Och så är det bara och så huxar det ju du glömmer det själva, va? Det är ju en avlöjningar av Guds närvaro och dult. Nummer 8. Guds närvaro utstrykar etla. För att glömma själva, till själva kan man säga. Moses var inte värre vid sig själva. Det ständer till han kom om av fjällen att han sa andlitskåin, men det ständer Moses visste inte det. He wist not that his face shone, ständer King James, ha? Men falsk sa det. Han måtte köra skål i anlitet. Men han visste det inte själv. Och kvoi var det här, han är sitt här fastande i Guds närvaro uppe av fjällen och Guds närvaro kom i varandra och han talade till hans och gav honom talvenar som Guds finger själv skriva till Tutsjuboin och men det stände Moses visste inte att han så andlig skoin. Det tror jag att han var mer medveten om god än se. Så han levde för god, va? Det är Guds närvaro som bröter oss. Moses var en brötter med avord, han kom om av fjällen. Guds dult bröter hjärsta. Och dulten har vi innara människa gör. Ja, men hjärsta är det innara människa, till här som anden bor, ja. Så jag skriver här, hakst du hatter i andan är det här som lattast är nottar. Tog att det är det. Jesus säger, utan till vara en så böten, kunde det inte gänga in i himmelriket. Hvordan gänga bötenen in? Ja, men det är fakna av Jesus. Det är inte iver. Det stod här som farserande och granska och knarra och vänta för en år och det var det gänga in, ja? Och det har sig till latt. Det högsta hatten där, att det har sig hatten där till att gänga in och leva vid god och så att det var ja men kvart, alltså hvis vi samarbetar vid och vi skulle avlå det var till det var bara att svojma, inte att strujast men att det är faktiskt att göra sig iver och lojta av god. Jesaja 6:20
jag vet inte akkurat hvordan her nok att täcka vi kan gott fortsätta nästa för hvis det då får det hugga. Men Jesaja 6:30 säger något gott. Det är så i 845 i Gamla testamentet. Jesaja 6:30 Tu erst mødd og i mykje loika veartuns. Vi tar som Guds veier og okkara veier. Gud sier, min veier hakkere enn tikkara veier. Tu erst mødd og i mykje loika veartuns. Mødd, du gynns ikke til egna vei, og nu erst du ut makt av. Ta sier du ikke til andre vei. Tu hever funnet lov handar tunnar, ta varst du ikke hørm. Men at her, tu erst mødd og i mykje loika veartuns. Det at her tar vidt for at jeg skal lese så snakka bøker, nu skal jeg for at jeg skal bia, og jeg skal ditten datten, og hvis jeg er ditt, men hvis det bare hvis det kjøtlige, holdslige vilje som driver det fram, så framløydes litt. Og egentlig det sånn at det må være god som drev til fyrst. Og Jesus sier det vi søgner at ikke tid har utvalgt meg, men jeg har utvalgt ikkerne. Og han sier, «Ongen kan komme til meg, utan fjæren drever han». Og da jeg ble konfirmert av år, omma min var frelst, foreldrene, yngres, lutla systeren visste jeg, og viner, klassan og sånt. Og jeg ble frelst. Jeg er ikke fri. Akkurat konfirmert av, fikk bibel fra ommo. Jeg visste ikke, men jeg ber Jesus frelsan. Jeg ber for jeg var, det var sånn det som jeg gjør, det var på en religiøsa måte, så sier jeg bare, gav Jesus frelsan meg, ja. Og jeg tror jeg for en måneder, men så ber han å kalla meg. Vi at vårsammarien dreier meg at Jesus kom atter, og jeg var etter. Og dagen etter så ble bjøver til Misjansvik og Glivron. Og jeg ferdig årsøk av dreimen, jeg var kjelkaur, jeg var etter. Jeg ferdig møte, evangelisk møter, og 3 møter takk i Jesus for frelsene, så fortsetter Misjonsvikan, og sørste kvalitet i Misjonsvikene, da får jeg samme dreimen atter, Jesus kommer atter, tar jeg vi. Så sånn Herren kattler vi en dreime, og stedfast vi samme dreimen, men han enda ut til tavla litt opp, sammen med henne. Det vil si at kjenner du til at ditt egna hjärsta avvillut, trått, og du møtt i vei, og i din egna vei. Du kan alltid bia, Herre, nærstvim, gjer vek sannan hoa i mer. Gjer meg a smakka dina nærvær, gjer meg a smakka luiv her. Lett ikke bare være kunnløyka, men lett det være luiv. Så sånn altså jeg minnes det første åren jeg tjekk av møte i Misjonshusen av Glivron, jeg tjekk her i 8 år, fra 46 til 93. Da var jeg i Russland, så jeg var i Russland og alt det der. Men her var 2 i møgnjøtene som ikke annet høtt enn Løyvi Jesu. De fikk ikke bøten, og de var ikke nekka sånn suksessfull, altså. Men de vittna og sunk og bau folk så det var for inn her til de kunne bli folk som for inn her ble de ble fruska, så her kom folk kom alle som mødsten fra i fargen bare ble byen fire og de salva og bau for folk og det var det var ikke nekka mer, men så ringte folk og sa at jeg blir fruska fra her og det var sånn og jeg minnes det sett her som nu i frelstor, det var onker for opp, og det var bare, man sovna, altså, det var høylig man sovna i møtet, trøttur og alt det der, men ta i teipa i fyrir opp, det var akkurat som at her, altså, her lov i, og det var ikke akkurat hvordan jeg visste, og hvordan akkurat fantastisk, det var bare, altså, det som jeg kunne fortelle, og det som jeg hadde oppleva, og det som og så sier andre at vi hinsjona for kom opp og synker vi mer så hadde banjo og harmonik og så sunker det en sang
Och det var bara och det var inte alltså det var inte gott en gång men det var akkurat oj här alltså Guds nerver. Och hur kunde det vara bättre av Guds nerver och om inte? Det är inte att hinna inte hade Guds anda det hade frälsevittnesbörden men det ser här levde för Jesus alltså 24/7 som man säger inte som bara nu sånt där med för att möte. Men så också att du ska inte gå till en tanke hinna det ena. Det levde för att pröjsa och sånko och hur det husmöte har man så ta imon och det var alltid möte alltså. För in här så var det inte annat. Pannekakor och kaffe och skulle köra mannakotten bönar från BTU och det var alltså det var till alla dagen. Och så jag blev purast bara så en sån film som att här vill jag vara. Alltså det här jo gott att frälst men alltså här kan det inte som has på här bara så där. Hatta vill jag vara. Och det är akkurat som Moses och Israel alltså. Här har varit på fjällen alltså och sitter Guds nerver och känna Guds vägar. Inte bara Guds gärningar, bara det ytra. Moses kände också Guds gärningar. Moses slapp att göra Guds gärningar. Visst det var något som han fick och handen som han kort ut och han slapp att göra under. Men det var inte det som Moses var upptagen av. Låt mig känna till dina vägar. Hvis du nerver för mig så färdig kär fra. Och vad det fria. Ja, låt mig söka till dina dörd. Och Herren uppenbarar sig själva. Men Herren visste bättre. Hvis du känner mig och älskar mig och öjer mig så det min nerver. Och min nerver är min dörd. Och hvis vi söker oss ner till att ha mer Guds kraft i våra liv. Men vi kan inte bara be Gud om hans kraft. Du måste känna han bättre, leva honom närmare, ha hans närvaro, känna hans vägar. Att känna hans vägar är inte bara veta så som är god. Det har måste bryta till. Så som är att Gud det har sagt här. Han visste mig att här han talar ju med att här flöjt det nu må jag rätta på att här. Har hjälpt mig då så. Få hatt på plats så snär det så snär att ta Guds nerver är stark. Gud heilav. Alltså nerver är heilav. Var inte att när kvitt som då ta hela anden med uthalt i samkomna. Alltså det var Ananias och Safira till Selto åknarna. Men det helt åter en past av vinen. Det bara bävist alltid. Men det satte vi apostlarna och till heilav. Hette det som hette pengarna så snägg. Hette det som salta fyra. Men det var sannolikt det lov. Det helt kanske 28% eller något annat. Men det lov för att få en bättre stöv i samhället har höjla. Det var visst Peter ganska inte men höjla andra visste. Och gott talade inte. Så att Guds nerver var så höjla och stark här att god rättssägda på en väg, och Ananias döje 2 timmar satt på konan så in och Peter spyr han själv till görna för såna hon säger ja plups döje hon nästan och han säger bara tar såna bor man till nu tar skulle bära till döje och så döje va ja det är ju inte alltså. Men ja, vi det köra det här allusion då vi är. Da tossa nu har tusch mot du bli ha då. Och en timme för glattverk. Och det mörkar till ofta men Salmur 46 11. Det är alltid sån där läging. Salmur 46 11. Tucho. Så ju sig inte nu i Gamla testamentet. Salmur 46 Tucho. Sig inte nu i Gamla testamentet. Halleluja. Tack Jesus. Vær det stiller og vite at det er godt. Enska King James sier, be still and know
Ja, till det här året no, det kan vara bäge vite eller känne, ja. Det vill säga att vi kunde medvite, vi kunde hoa, vita och känna att är god. Att är god. Vi stippler och vite eller känne att är god. Ja, halleluja. Vi låter så här på inte är Jesaja säger att du stutjo, du mår av din egna väg, du strutt, du rönt allt utan hållte när du mår. Nu säger Herren bara, vi stittler och vita att är god. Ja, vi stittler, alltså det vill säga, och östnet här tar vi komma fram för god, att det inte bara vara tutt snack, låt det inte bara vara tunn i år allt det här, men jag har den östnet möjliga att tjäna här, att tala till den åter, att uppenbara ting för dig, lär dig att lusta efter om Herren säger där näka. Och det vi har varit stittler. Okkara hoar så upprivner det vi så förstyrda av Atlantvart media och telefonen och telton och allt det alla tyna att vi ofta missar stillhöjderna och hjärtan. Och Herrens röd minst lika näka som vi känna som näka som vi höra. Alltså att känna att det är god tala till sån, det är inte alltid det att du hör, men du vet kvart tøyne tankar och du har avtalt Herren, du har prøyset honom, du sitter til honom, och så kanskje komme onker tankar eller onker ting og i din hoa. Men det som onker sier det. Du vet, hver kom hessen tanken her, han var ikke kjøtt her. Han var ikke tunn tanken. Men så det gått nær Guds andi ut her som østene gjevet her nekka, inspirera det til å løye det. Og så det østene til å kjenne. Kjenne hans rødt. Det ikke alltid til at du hørte det, men det øyelig stilt, det øyelig funnfølende. Og du vet hva det er sjølven, og til øyne til at du kjenner hva det er gode, det til at du kjenner hans veier. Og du kjenner han. Du vet hva han på sånn hokser. Og det stender øyne i Korint, vi da var ho Kristus. Og øyne at du kjenner alt Guds år, du vet Guds grønser, hva han på sånn hokser. Og så kan du øyne via alt, om det av hånden eller ikke. Ja. Så fann jeg også jeg, sier øyne, vi kvir for herren. Habakuk 2:20 sier, vi kvir for Asjon hansara. Og Zakaria 2:16 sier, alt holdt vi kvist for herren. Alt holdt vi kvist for herren. Så stender her det som jeg akkurat har sagt, en rød ikke alltid hørt, lika nek som hun kjent. Hvis vi så færer til Johannes 20, vers som Jesus tåsar om, se som den gav hiran og sina seier. Johannes 20. Johannes 20. Vers 3. Fra vers 8 bara. Det er 740 i Nya Testamentet. Sannlega sier etikkun, han ugongur ikkje innom dittnar inn i Seiabyrgje, men klyver opp og kan annan ved, in sami en tjaur og ein ransmævur. Men han ugongur innom dittnar hiren tja seiunum. Fyri honum doravøren letter opp, og seien høyra, rødtansar, her sender høyra, men vi leser vi her, og han kallar sånne egnu seier vi navnet, og løyer tar ut. Og tar han setter ut sånne egnu seier, gonger han undan tøymon,
og segner fylgja honom til at tar kjenna rest hansara. Vei høyra, men kjenna òsne. Kjenna, det var det som det lyser om Moses. Kjenna tunna veier, tunna person, tunna nærvero, tunna dord, det hanker alt saman. Så folk som vilja hava Guds nærvero og Guds dord, de må kjenna god. Kjenna hans veier. Hvordan kjenner vi han til og bare spekulera og filosofera? Nå, det vi nekkun bibelesna, ja? Kjenna Guds bå, hva han har ansteg fyrir, og hva han hau, hva han innskir, hva han ser kall og mal fyrir okra løybi og alt det her, hva han giv i okkon, hva gamle sattmalen hva nudge sattmalen hva han kviler av, hva lov og nøye og gjerningar og nøye, hva alt det der hong saman. Av nøye de flester, vi trygg, til ikkje tikkene takka til Guds versk. Ikkje av verskun, for at ikkje nekkar skal rausa seg. Det tid jo verskansara, skapa i Kristi Jesu tilgav versk. Det frelst, av nøye til hvordan God gav, vi trygg til hvordan vi tar ikke møte, God gav av nøye, av oppebåret, okkar trygg vi okkar tøm og hender som takker møte. Det ikkje av verskun, vi tar ikke oppebåret, nei, det Guds gava. Ikkje av verskun for at ønsker rausa seg. Men så sier han, at vi verskansara, smui hansara, eller verskansara, skapar i Kristi Jesus, vi kommet inn i Kristi Jesus, vi blivit frelst, skapar til gauversk, som God framman undan har lagt til rattis at vi skulle liva i tøymen, eller genga i tøymen. Til gauverskene, det ting som God har lagt okra ved, tjennast det ting som han vil, han talar til øyn ting, og en annan og et annan, og så det til han gjevet her og kall, han gjevet der kraft til tjennast han vil ha det gjøre. Den kraften, ja, til inngang røsten inn i det her, som tos om salvingene. Hva salvingen? Salvingen Guds nærvær, Guds and. Det den tilføringen av Guds anda som vi da finner. Det vil si, salvingen jeg vil ha Guds anda ui okkon og tjåkon. Ja, han tjåkon, arvidur frelst. Han ui okkon, ta vi blivin frelst. Og han kommer av okkon, eller iver okkon, til tjennast. Og til kraften. Altså han tjåkon, han kan komma til et ofrest menneske og avvirska det, og tala til det, til tess anda, Guds ande, tala til din anda, til hjärsta, kallar, drevur, sannfører det, til det sintar, du bruker å vende blå vaskar Jesu blå, kom her, eller færa møte her, eller færa vitja handan, eller annet, til Guds ande som arbeider, og høyre det, og tekker med og trust, og til å bli vaskar av Jesu blå, så kommer Guds ande inn, og til frieren og gleden og fullvissan til fast. God djevel søgnen egn og frelseviss, va? Det bare vi kunne ivast, vi kunne bli røynt, det kan standa sånn røynt, men så kommer det after jo. Jeg vet det, og anker kan God lete om det var røynt, men God ikke, God røyner okken angående vi tog for eie at det tog nokken. Men for at det som han har lagt ui okken, det skal røynt seg at komme sterskere ut. Kjøkkenen, jeg minnes det vi frelst til jamaner, så ble jeg anfekt av det, røyntur i 2 viker, og jeg måtte pressa og alt det til. Hva nokkos nerver det, va? Akkurat man krekveis, han drev seg til bekar, og jeg måtte halde ut, og jeg fører jobben en myrska tunnel, men så kom jeg ut etter, og at man til så følte jeg til at tryggven var blivet solta og røynt, og man kom bare sterskere ut at han var til årsaka tog, ja? Ja, halleluja. Ja, hikk. Lad deg lesa så 2 skriftstø fra rundt av her til Jobb 4, Jobb 4, 12-16. 12-16.
Det är 600 i Gamla testamentet. Jobb 4, 12-16. Det är alltså Elefas temanitte som tåsar, men han säger och som han har upplevt här om natterna av Guds närvaro av sjön och nattaren när och att han tåsar om här, det är också intressant. Så i 600 i Gamla testamentet. Jobb 4 från vers 12. Nu och ting var lögneliga först till mun och mot öra tog emot och synter av tog. Och i hoksanon fra sjövnon nottarinnar, sjövner nottarinnar, det kan bara vara dreimar, eller nekast du särst, og i andanon. Ta det var så halvor svøvne og halvor vætjena. Ta djupor svøvner fettler av menn, ötte kom på meg, og nøtran, som fikk ödmunne bøyna själva. Ta for en ante framafyr anlite møynum, harri av møynun holdt stod opp. Han stod stittlur, men jeg kunne i øy grøyna formen herra. En mynd var framafyr egen møynum, her var tøgn, og jeg hørte en rødt, sier det. Skal deilige mever være mer rattlater enn god? Det er en anden, altså prætika fyrir honom. Hva er det så for en ande? Guds ande, eller en angel, jeg vet ikke. Men det er det som han sier. Men han rattløyer han Guds vegna, altså han taler sannløyga vi han. Skal deilige mever være mer rattlater enn god? Skal mever være mer skuirer enn skapar jansara? Så han lei ikke alit av tænare synar, og så når ønglar han akkarde for dorskap. For mykje minni at har som bygg var i husen av løyre, først grunnvøtler i støvenen, som var knust framfor mølen. Tar vi øtter fra måten til kvölds, tar færast med av utan så har tusen anden prætika rattvisi og godsøtta fyrir. Så han har vært i hastavret her, men tar han vad så heter Aren Mosele och Aren allt heter alltså Jobb levde Aren Moses att Jobb levde cirka 200 år att syndaflåna. Syndaflån var 2400 år för Krist. 4400 år sedan. Menar men hette är så där som man upplever det där. Ja. Og han hører en rødt her. Men hekk, så det fyrre kongabok. Fyrre kongabok. Hver hånd. 1912. Fyrre kongabok 1912. Halleluja. 1912. Det er 406. Ja. Fra vers 9 at Elia og i hettelen og han kom her et ånden hettelig og helt til her og så i år herrens kom til hans her og sier vi han hva gjerst du her Elia og han sier jeg vil se ossbredlen vegna herrens gods herligana til jeg bøten uskjels av ivigiv sottmala tøyn kasta nyer alt der tøyne og vi i profetar tøyner vi svøren og en ta øynans i etter og tar søkja mot lov og takka det borster. Og han sier fer fram og statt oppi av fjallene framfor herren. Og så i herren fer fram vi. Og en mykil og sterkur vinter skratt i fjallene og breidde stikker klettene framfor herren. Men herren var ikke ui vinden. Og at han av vinden og en gjerskjolte, men herren var ikke ui gjerskjolten. Og at han av gjerskjolten og en eldur, men herren var ikke ui elden. Og at han av elden ønstill små rødt. Som det ikke stender, herren ikke var ui, sier du? Det vil si, herren var en rødt. Her som er rødt, her en personer. Still, små rødt. Altså, det var en teskande rødt. Det enda rødden han hører her i vers 9, hva gjerst du her Elia? Guds rødt ikke alltid til rungande. Men tar god talar, det ikke takka feil av. God kallar det, ja. God talar til, God vil ha det gjøre okkur
Du känner det. Och ta kommer in i hjärtat där. Till här burgos ante. Det lukar en känsla som något som du hörer. Men du kanst höra det, lukar som tankar. Och Gud som allmåttor, han kan också göra det så att du hörer en röd. Kanske andra inte höra det. Du vet det. Men till utanför det. Det är inte något. Vad kommer det fra? Jag huxar inte det här. Ja, men jag försöker tossa av god och så rätt. Kanske var han som tossade ut det. Självande, ja. Men att här kommer Herren, Elias ständer här. Herren av väg. Och att det så boldrot och tingene för undan honom. Herren är inte ute. Men Herren av väg. Det kommer orsaka att Herren kommer. Men då Herren själv kommer, då frigjør. Då en stilt smarrøtta. Det vill säga att hjärsta och i Guds närvaro är frigjør. Alltså, det är inte något buddhistiskt, sort yoga-roi, det är inte tägera. Det är alltså, egentligen det så att ett kvart likam hever öjntlära stänne och i bøgen eller hjärtan, öjsten tutt likam, det fysiskt skapt till att ha en anda byggvand i. Vet att det inte är till tempel har andans och det inte är det ägno. Skriver Paulus till Korintmen 4 Korint 6:9. Tid tempel är ett hus. Alltså han bor i här. Det vill säga att det som har ett eller andra byggvand i huset, här är en ett eller andra kommit in i det här rum här som Guds ande är byggvand. Det vill säga att Østene tar jeg tro på det for en til Afrika, og så midt i Afrika kan noen trøllmæver eller andre mennere tåsa ut tungen. Og ta ljøver på øymåter som ordentlige tunger fra gode, men du er ikke fri for det, men tar det falskt, da. Men, ja, halleluja. Takk og lov. Jag vill färra bara att runt av här i kväll. Hoppas att vi då att onkel Stischant gå ting kommer fram som märkt och Herre, tack för dessa stund. Tack för till den närvaro, tack för att du lyfter. Tack för att du är bara år. Som konjer och vad du görst, vad du ger och vet att inte vita utan du år. Men takk også for at da du først av sted, så sendte du Halle Andan, og han han som begge kallar åkken, og da vi takk mot gledebåskapen om det, da vi sier ja til tøyen, så kommer Guds ande og bor til bostad og åkken. Halleluja. Og vi honom så bors to også til åkken, du sier, jeg vil komme til tikkere. Og Johannes 14:23 at her sier du at jeg og fægeren vil komme og gjøre akkurat bostad til honom. Men det tror jeg at han tror jeg under god øyn, og til seg at jeg Guds ande sjåkon, så det som om du sjåkon til at god øyn god, ikke tror ikke god der. Takk for Jesus at du giver okon til anda. Lær okon Herre at genga fram og at veksa. Og jeg vet om at han vil genka til en hver stund skal være og ljøsen av til året av ikke færre av kaos av fylkja menneskjon eller noen vindun noen trendun som oppe i tøyene men at ta kristen liv og ta mynd vi hava av kristen liv og ta mynd vi lysa og live ut at det må være til en hver tøy den samme mynden som sast i skriftene og Løyve Paulusar og Jehin apostelen og som kan sammettast vi kyrkjesøven alle vi oppfatter at vi øynfølt sånn ærlig og at det det som vi fokuserer inn av og det som vi gjør stauran og prysa og litt opp og halda fram og så jeg ber om at styrke øynekvann som hever lusta og vi tøyner nærvero og vi anda tøyner og vi kraft tøyner Herre
at de må genga som vi løser fra dørd til dørd, og fra kraft til kraft, og at de må være slik som ikke sleppa her, men som Moses sier, for ikke tog nærvære ved meg, så fer jeg ikke herfra. Og som Elisha sier ved Elia, at som Herren lever, så vil jeg ikke være fra der. Og som østene Emmaus vandrarne, to atle færre vujar, men tar nøyde til. Og så først du innbytter dem og åtst, og tar du brest brei, så kjente du det. Men ta kvarv til ur egen tørre. Men her er det her at vi ikke slipper til en kappa, ikke slipper til en hånd, men pressa oss inn og halta, krøtja oss fast ved det, og livet her nær, og Jesu navn. Amen.